Jo da, ja, god fredag. Litt frafall i rekken her, så det er stekt med Toxic Twins, Olav og Lars. Hei. Kanskje du har lyst til å begynne å snakke litt om ukens nye plate? Ja, da begynner vi med det som ryktes å være dama til Elon Musk, Grimes. Ja. 5 år siden sist. Jeg tror Elon Musk er Burial. Bare for å sette det riktig. Godt poeng. Ja. Fin platte, litt sånn arty, pop, isbed. Alt fra ABBA til Kraftwerk til Brian Eno og litt nymotens hiphop. Solide saker. Grimes der altså. Rått. Agnes Obel har bor i Berlin. Er dansk. Hun er dansk. Og har isolert seg og gitt ut en plate som kom ut både på Yellow Label, Deutsche Grammophon og Blue Note. Da snakker vi gredd. The Best of Both Worlds. Ja. Den er veldig fin da. Drit på plate. Litt sånn kammerpop. Ja, det kan man si. Så skal vi over til han som har en av musikkverdenens aller beste sveiser. Ja. Pat Metheny. Håret til Pat. Hvis du kombinerer håret og gitaren, så får du liksom enheten Pat Metheny. Det stemmer, ass. Bra jazz. Yeah. Courtney Barnett har spilt inn sitt bidrag til MTV sin Unplugged-serie i Melbourne. Og har med seg gjester som egentlig er Paul Kelly, Evelyn Ida Morris og Marlon Williams. Og Sara Blasco, faktisk. Det er jo litt sånn australsk A-lag med gjester. Det er rått. Hun coverer også for øvrig veldig, veldig fine So Long Marianne av Lenny Cohen. Veldig fin versjon. Nei, men den er god. Så her, du kan holde den. Jeg holder den. Vanlig utgave og picture disc utgave. Far er ute med en ny plate. Står han og miger i et bed på baksiden. Det ser litt sånn ut. Og ser lov til alt. Ja, ja. Han er rå, han. Han sliter litt med helse om dagen, men platten er ordentlig bra. Han sliter ikke med rocken. Nei, han sliter ikke med rocken, og Slash er med, og Post Malone er med, og Elton John er med. Og bandene, der er jo Duff McKagan og Chad Smith, tror jeg. Så det er egentlig oss med Guns N' Roses på sett og vis? Yes, det er rock. Det er helgete. Veldig helgete. Jon Olav Nilsen bytta ut gjengen og fikk Nordsjøen igjen. Nok et solidt album der, altså. Ja. Mm. Tekster på øverste hylle. Det er litt bråk her, men det tåler meg. Vi tåler det. Ja. Det er glad i bråk. Biff Byford, han er tøff. Han synger jo i Saxen. Spørsmålet er han fra den tyske delstaten Saxen? Er det liksom opphavet til både mannen og bandene? Det vet jeg ingenting om, men jeg vet at Saxen er et av de ekteste bandene som finnes. Det er det. Så denne platen må være superbra. Ja. School of Hard Knocks, der altså. Mama said, knock you out. King Cruel, personlig vet jeg ingenting om han, bortsett at han er populær blant den yngre garde. Kameramannen liker det. Kameramannen er veldig glad i King Cruel. Han er vel en slags indie-helt, er det ferdig med å bli? Indie-legende, sier mannen bak kamera. Han er flink til å blande sjanger, da. Ja, er, det er det. Er flere pedaler på den der. Det er litt mer sånn ambient... Mer pedal, mer ambience. Litt treigere, liksom, men jeg tror det kommer til å vokse på meg. Her er det mye bra. Ja, det er mye bra. Jeg tror det er mye bra. Mm. King Cruel. Denne har vært ute en stund. Vi har ikke fått så mange som hadde bestilt før nå. Nei. Nå har vi sykt mange. Og det har vi fordi den er dritbra. Det er samarbeidsprosjektet mellom Kroangbin og Leon Bridges. Litt sånn solfullt, sløy Texas-musikk. Da jeg hørte på, da den sto på her i butikken i sted, så fikk jeg faktisk litt sånn... har Mikael Kiwanuka laget nok en plate, tenkte jeg. Ja. Det låter litt sånn Kiwanukask, hvis det er lov å si. Men med litt sånn indie-rock, world music, krautrock. I bakgrunnen. Det er min favorittsjanger. Ja. Mm. Vinteren er avlyst, og nå blir det sommer. Men... Ja. Ja, ser du på The End of the Fucking World? Nei. Nei? Det tør jeg ikke. Nei, det er skumle saker. Ja.
Men Graham Coxon lager sånn fin kassegitarmusikk til det. Det var I hvert fall den forrige var det. Ja. Den har ikke jeg hørt, men den nok plass nå. Vi tipper det det samme ja. Slaget. Kanskje solid. Det liksom litt sånn der death metal eller kraut eller, men Tenk mest sannsynlig så det han på kassegitar. Tenk om det hadde vært noe med. Ja. Tenk om. Den får vi åpne litt senere, den kom akkurat inn, så derfor vet vi null og niks om den. Apropos en platte vi ikke vet så alt for mye om, Lee Ronaldo og Raoul Refri. Raoul Refri var med og produserte og spilte på den foreløpig siste platten til Lee Ronaldo, som het Electric Trim. Nettopp, der har du det. Og nå har de gitt ut en duo-plate. Ja. Det var ganske bra, jeg hørte på det I går. Ja. De har en del bra. Godt. Lee Ronaldo, kjent fra Sonic Youth. Ja. Nå skal vi over I bokbadavdelingen her. Ja. Kristoff Hack var innom på mopeden sin, eller skuteren sin, og leverte denne. Nå nettopp. Dette jo da Paus-poeten. Paus-poeten, det jo da Ole Paus. Han Hans alter ego. En paus. Han en paus-poet. En paus-poet. Det vel, uten at vi har fått bladd alt for mye I boka, så det vel det den... Det som står på omslaget det skal være, det vel litt sangtekster gjennom 50 år. Ja, ispedd litt bilder og ja. Diverse. Ja, satt sammen av god gamle Leif Gjerstad og Lars Ulseth. Godt. Og til de som har bestilt og venter på den siste platen til Ole Paus, den vist nå I lager og blir sendt Det blir sendt fra leverandør på mandag, bør være hos oss da til midtvår. Ja, godt. Ole Paus. Et band som alltid aktuelle, og for oss jo disse guttene her. Dette her, dette jo for min del lyden og for så vidt bildene av barndommen på innlandet. Trenger ja. Å si så veldig mer, verdens beste band. Den skal du ha. Og apropos poet, Ellar Vågan, også en poet. Ja. Dette jo da, dette jo da disse klassiske tegneseriene som ble sluppet ut over 80-tallet. Det står volum 1, vil jeg si at det finnes flere? Det håper jeg. Håper jeg jo. Kanskje det et arkiv på gang her? Vasselina Archives. Ja, ja, ja. La oss håpe på det, altså. Ja. Dette I hvert fall tungt anbefalt litteratur. Ja. Nå skal vi faktisk over I reutgivelsesbunken vår. Og gjør sånn. Sånn. Dette helt analoge pressinger som av Big Star sine to første platter som alle bør ha. Og hvis du ikke har de, så det disse utgavene du skal ha. Altså hvis du ikke har de, så må du faktisk skamme deg litt. Ja, ja. Det presset I Memphis, det tatt opp I Memphis, og Jody Stevens tror jeg delaktig dette her. Jeg skryter litt. Ja. Jeg har fått guidet tur av Jody Stevens I Arden Studios. Han pekte da på et punkt oppe I studiotaket I det ene studioet her. Der var det oppkast etter innspillingen av Please to Meet Me av The Replacements. Ingen vet hvordan det kom oppkast opp I taket. Hellig grunn I taket. Hellig grunn I taket. Det som kult her at alt ser ut som det gjorde med sånne fine, sånne ardent labeler og helt likt som originalen. Og trykker på sånn ordentlig sånn tjukk papp som du ikke ser så godt nå. Men det ser bra ut, høres enda bedre ut. Ja, dette... Det lukter godt gjennom plasten faktisk. Ja, ja, det gjør faktisk det. Big Star, pensum. Ja. Yeah. Her har vi også noe greier. Vi kan vel strekke strikken sånn at jeg ser at dette her også pensum, Lars, kan ikke jeg? Jo. Dette rett og slett de Bruce Springsteen-plattene som har vært vanskeligst å skaffe seg I nyere tid. På vinyl? Ja. 18 tracks. Hvis du kommer litt kritikk, vi kunne gitt ut hele tracks på vinyl. Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Men vi tar det med for der, og Live I New York City har vært veldig dyr og vanskelig å få tak på vinyl. Sammen med den her, og den har aldri vært på vinyl før. Nei. Så her kan du tette Bruce Hull, ja. Hvis du har det. Alle har jo... Ingen har den på før. Ingen har den. Den må du ha, men ja. De andre kan du også prøve deg på, hvis du ikke har det. Yeah.
Russelmassene. Til slutt så det jo helg, og da må man snakke om Thin Lizzy. Ja. Bad Reputation en del av den trojken her, og den, det så populære gutter dette at de solgte, nei, solgte ut. Ja. Men dette et av de kuleste livealbumene ever. Ja. Og det, her har du jo enda mer pensum. Så da gjenstår det bare å si at vi har noen greier her i butikken også, nå så det helg. Ja. I dag klokken 17.00 kommer Thomas Stenström. Thomas Stenström ja. Från Sverige. Ja, han är bra. Och imorgon kommer Anders Buås och spelar för sin Witches of Finnmark trilogi. Det blir en slags historietime det. Ja. Det gör jag tror han ska snacka lite om Vad ska det? Ja. Bakgrund för de låtarna. Ja, det kan bli en intressant affär. Absolut. Och då gäster bara säga god helg och tack för oss. Ha det bra.